I dagens tips skal du få se ekte Excel-magi som du garantert ikke vil gå glipp av. Så følg med, for dette blir magisk! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Jobber du med lister og tabeller I Excel, du sikkert vant til å sortere dem alfabetisk, slik som dette. Du sorterer I kolonner fra A til Å, eller fra det minste tallet til det største. I dette tipset skal du få se hvordan du kan ta dette videre til å gjøre tallene enda mer visuelle, og ikke minst gjøre det enklere for deg å finne dataene som du vil ha. Funksjonen heter Slice, og helt enkelt magisk for alle som bruker Excel. Bare se her. Her har jeg laget et lite regneark med tre kolonner for mine T-skjorter. I den første kolonnen har jeg farge, I den andre størrelse og I den siste prisen. Det første du kan gjøre nå å markere området omtrent som dette, og så trykke her oppe cirka midt på menyen på Formater som tabell. Velg hva slags utforming du vil ha på tabellen, og husk at denne her tabellen har overskrifter skal være hukket av. Nå har du fått en fin tradisjonell tabell som du kan sortere alfabetisk og etter størrelse. Nå skal du få lov til å ta denne tabellen videre til the next level ved å bruke slice-funksjonen. Marker tabellen slik du gjorde tidligere og trykk deg inn på utforming oppe på menyen til høyre. Nå finner du Set in Slicer til venstre på menyen og klikker på den. Huk av alle valgene, farge, størrelse og pris og trykk OK. Nå får du tre kolonner med knapper der du kan sortere informasjonen I tabellen. Trykker du blå vil tabellen fjerne alle de andre fargene enn blå. Nå kan du sortere på størrelse. Her velger jeg Small. Som du ser medium grået ut fordi den ikke har data som inneholder medium. Og helt til sist kan du velge pris. I neste eksempel har jeg en ringeliste for kundeoppfølging. Her har jeg kun valgt slice-funksjonen for kolonnen med selger. Da ser du at selgeren nå enkelt kan velge seg selv og få frem de kundene hun skal følge opp. For å nullstille valget trykker du bare her oppe på filterikonet til høyre. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for denne gang. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.